skal være seks, så skal det være seks. Kjelland! Kom igjen, da skulle du si. Jeg har jo det. Jeg er meit av å si. Kjelland! Gleder deg til dette her? Nei, jeg får ikke. Hva var det bedre på døren da? Etterpå. Kommenter dette. Kjelland kunne jo støtte holdt på sånn, eller? Gjør med det. Nei, du kan filme midt i rom. Kom igjen da! Vi tar det på. Det er på da. Ja, det er på. Nei, vi må ha med meg det. Hva er det andre? Det er vanskelig å treppe hva folk er på da. Skal vi ikke skjøpe siden? Hva skal du fyre med kamera i hånda? Hva faen er det fett? Hva faen er det mulig? Hva faen er det? Hva faen er det? Ali, det er han!